God eftermiddagen. Hej, må du säga hur du känner? Ja. Är den bra? Nej. Passa lite så med. Vi får musiken med. Bare knipsa og jamte rundt. Goddag, gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Hei Lars, gratulerer med dagen. Gå bort. Nei, vi bare filmer til slutt, og så springer jeg. Gratulerer med dagen, hurra! Gratulerer med dagen. Gratulerer. Heia. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen.